svarte og blå. Ønsker vi velkommen her fra stadion i Florø, byen i vest, kjent som en av verdens vakreste plasser, foran både Niagarafossen, London og Paris. Og for en kamp det blir i dag! Det virker som en evighet, så lenge siden nå, at vi sprang rundt i brunt og kvitt. Og Bengten han var god. Ja, jeg vet ikke helt om det var så lenge siden. For meg virker det som at dette var i går eller i fjor. Der hørte dere den nye remixen til Hayseed og Jan Kjetil Klubben med Øyvind Alsaker som co-starring. Og med nydelige bilder i bakgrunnen fra den historiske cuptriumfen på Florø stadion på onsdag. Og vi er nødt å oppsummere de herlige scenene derfra, så her kommer høydepunktene. Flokk igjennom Strandgata, noen store, noen små. Og når stadionbakken nærmer seg, så kjenner jeg hjertet slå. Langt ut i Harenese, helt inn på Kleiva og hører vi byens beste blant. Florø i fjerde runde for første gang i historien.
Der trekte vi bortekamp mot Kristiansund. Den skal gå 9. august, så det er bare å begynne å bestille hotellrom og reise til Nordmøre og se Florø på veien mot Ullevål. Kampene kommer tett nå, og det er ikke bare i cup vi har spilt i det siste. Vi har spilt flere seriekamper siden forrige sending. Blant annet så tok vi imot Bodø-Glimt hjemme på Florø stadion. Og her skal vi se på en del viktige klipp fra den kampen. Jonassen som kommer rundt og slår inn foran mål. Tette fart. Der kommer høyrebacken opp og legger inn til Saltnes igjen, som header det i stanga. Og retur. Og Rashad Mohammed kommer på høyre. Setter fart. Og skyter svagt midt på keeper. Og slår inn. Og den går ned på kassa til Truls Hovland. Slår tilbake til Rashad Mohammed igjen, som slår farlig inn. En nøtt for keeperen og Benussa. Men Friedrich får med seg høyreback Jacobsen, som når den og slår et godt innlegg. Og der drar seg innover, men Bodø-Glimt klarerer. Men Peter Aase dryler til fra 28 meter, men han finner Trond Olsen på venstre. Tidlig legg. Går forbi absolutt alle. Til Oppset, som bommer. Saltnes chipper han inn i feltet mot Moberg. Med 16 meter. Den Musa chipper han inn. Rett på hodet til. Og der er Rashad Mohammed! Men han hardt i Mohammed, men Mohammed er der enda. Og ut til Peter Aase, som skyter. Rett utfor! Håvard som setter fart mot 16. Finner Mohammed ut til høyre, inn foran mål, og der stuper Hovland fram! Rashad Mohammed, inn foran mål, og der er Jacobsen og får... Og der får Trond Olsen skuddmulighet på 16, men... Og dårlig treff, og... Frender opp med en glimrende passning mot Mohammed! Så tar han inn, og blir han felt! Kommer han peker på straffemerket! Rashad Mohammed ser det ut som en korrekt avgjørelse av dommeren. Men Bodø-Glimt-spillerne protesterer. Og Monir Benmussa mot Friedrich. 1-0 til Florø! Vi har spilt 17 minutter, og der får Benmussa rødt kort. Han får sitt andre gule. Jeg så ikke i farten hva som skjedde der. Ære for Ronald Reksten, 61, har vunnet 69. Og Norman knallhardt! Og Frender opp redda! Og så ligger nede. Og de... Og der er en farlig stikker mot Trond Olsen. Og på motsatt er Fardal Oppsett. Foran for å si hva resultatet blir til slutt. Men der prøver Hauge seg. Frenderup med en kanonredning. Frenderup som ligger på midtstreken. Ballen inn foran mål. Heading. Monir Benmussa fra helt til syndebukk på 1,8 sekunder. Det må nå være en form for ny norsk rekord. Men fortjente han det gule kortet som førte til rød? Nei, selvfølgelig gjorde ikke han det. Det må være lov å være glad når du skårer et viktig mål for et lag som hadde håpet å vinne sin første hjemmekamp for sesongen. Og det er jo blitt litt sånn etter opprykket at Florø er ny, vi er fersk. Vi møter storheter i norsk fotball, og vi overdriver vel ikke hvis vi sier at
vi har hatt dommeren mer mot oss enn med oss de første kampene i Obos-ligaen. Men sånn er det. Florø, de nullstiller og var revansjesugen når de reiste så langt øst på Østlandet som det omtrent går an å komme uten å nærme seg Sverige, nemlig til Kongsvinger. Og her er høydepunkter og reaksjoner fra den kampen. I midtuka. De i cupen annonserte også Florø. Her skal vi følge mulighetene som dukker opp her. Og keeper ut, og så setter han stent til side, kommer en forsvarsspiller. Forhold er for russeren. Ikke lett å komme seg ut, og så stenger stent til side. Sånn. Kommer den mot bakre. Stig kaster langt. Kommer duellen, og valen er fri. Ja, feier til. Lar seg ikke be to ganger der, Erlend Hove. Fin vending, og så kommer skuddet, og så redningen. Får australienseren slått unna. Ja, det er et feilvent der, Solheim. Kommer innlegget, og så kommer Eddingen. Ja, der stiger til hvert, så det er ikke så mye om å gjøre at Erlend Hove kommer ordentlig over den ballen. Ja, det ene skremmeskuddet etter det andre for hjemmelageren nå. Med ringsvingeren, det er skummel den. Men den går rett. Ja, det er fint gjort. Kommer seg ned til linja. Kommer innlegget, men det er litt for langt. En Florø, og så kommer skuddet, og det går i mål! Setter den helt ned i hjørnet, og prikker den ned i nettveggen, Kristoffer Lindqvist. En fantastisk prestasjon, løper rett inn i stimen. Den som skal legge inn står og finter innlegg 2-3 ganger, så kommer det til slutt og faller for Gyven. Og så går den via, og ut. Oi, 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 oi. Ja, det er bra, bra brutt, og så kan Mohammed sette fart og utfordre. Skal du komme til avslutning, gjør det. Det er en dårlig avslutning heller, men blir det litt fall der. Får Kongsvinger muligheten, og så er det bryster den Per Eriksson. Alle mann nede, kommer skuddet rett i muren. Og så er det litt pingpong, Olskred, skal du komme til avslutning, gjør det. Og det er en glimrende redning, og det er rett tur, og så reddes det igjen. Innlegget tidlig, og så kommer skåringen! Og det er Målskred som er der og setter ballen i mål! Tippas mot bakgrunnen, må stå helt alene! Og så er flagget oppe. Erlend Hove sto helt alene, men var altså i offside. Bare i god posisjon. Stusses den inn foran, og så kommer skuddet fra Mohammed i mål! Men det er offside, det er vinka, eller frispark var det kanskje. Bøyer meg i støvet og sier unnskyld, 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 and you never walk alone. Her kommer Flore igjen, skal du få en scoring som belønning? Men kommer, nei, det er redning av russeren! Kjempemulighet for Hove! Eriksson slår den tidlig, og så går den i mål! Kjempemisforståelse! Nå tar med seg målskåreren, rett på bakre. Oi, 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 det er en situasjon akkurat i grenseland. Det er vel kanskje utenfor, og det er ikke frispark heller, sier dommer, men jeg har sett dommer og blåse for det. Så starter Finn, fra 0-1 til 2-1, hva synes du? Nei, det var ikke noe vakker kamp det her. Var ikke det? Vi har tur, jævla flaks. Men vi tar med oss 3 poeng, og det er det viktigste. Jeg tenker jo at det var mye flaks og heldig kampen. Ja, og som vi hørte, Kongsvinger-legenden Anfinn Engelbak synes Kongsvinger var dritheldig som fikk med seg 3 poeng hjem mot Florø. Det er vi helt enige med han i. Men etter 10 kamper så er det rett og slett ikke hjelpig lenger å snakke om flaks eller uflaks. Nå er Florø-spillerne nødt til å gå ut på banen og gjøre noe med det selv. Og ingenting er bedre enn å starte allerede på søndag med 3 poeng hjemme mot Sandnes Ulf
Og da det på tide å se fremover mot 11. runde i Obos-ligaen 2017. Da har vi altså gått både april og mai, og vi har enda til gode å se Florø-laget vinne en heimekamp i Obos-ligaen. Ny mulighet nå på søndag. Og som vi ser på tabellen, så det laget på fjerde plass, Sandnes Ulf, som kom på besøk. Det en av favorittene til opprykk. Og vi ser Florø, de nærmer seg faretruende bunnen av tabellen. Og nå har vi spilt 10 kamper, det nøyaktig en tredjedel av sesongen som er ferdigspilt. Og det vel ikke mye tvil om at hvis ikke Florø øker snittet på poeng de siste to tredjedelene av sesongen, så ender dette opp med PostNord-ligaen 2018. Så nå det på tide å begynne å sanke poeng. Og de siste forberedelsene de foregår ute i regnværet, ute på kunstgrasbanen. Blir du søkkende våt der ute, Harald? Det handler om å kle seg, Bengt, og det har vi, som du ser, gjort. Temaet for dagens sending i nærmest stolpe, det og det går opp, og det går ned, og det går opp, og det går ned. Men nå det definitivt opp. Ja, det arbeidet nå har vært, det sant. Men nu, det var dejligt med sejr over Sogndal, og så nu får vi snu det her i Florø, så det dejligt. Ja, for det var vel en sånn, det var litt ekstra spent før kampen, en liten revansje, du var skuffet i Kongsvinger. Ja, jeg var skuffet i Kongsvinger, men sådan er det, men alle har dårlige dager, jeg havde en dårlig dag der, så det tager jeg bare ved videre, men så viser jeg, hvad jeg lavede om onsdagen, og vi vinder 2-1, og jeg er fornøjet med mig selv, så det er godt. Det er bra at du er fornøyd med deg selv, men vi må jo passe på at det ikke går til hodet på deg. Kan du love nå at du opprettholder fokuset i neste kamp? Ja, jeg opprettholder fokuset. Jeg er 100% nu her. Inte stiger mig til hovedet nu. Ja, det er Niklas Frenderup, månens keeper i Obos-ligaen i april, og har hatt en ujavn mai, litt nedturer, men heldigvis etterfulgt av oppturer. Og etter den uheldige inntreden der mot Kongsvinger, så var det veldig fortjent med den kanonkampen han hadde mot Sogndal på onsdag. Men som vi ser i bakgrunnen her, hovedtrener Terje Rongsø i sitt S ut på treningsfeltet. Stormer i alle mommer. Ja! 15 år med vinner! Du skal ikke slippe inn mål! Ja, nå det en mot en trening. Det noe du har spottet i Sandnes-kampene som du har holdt om i dag? Nei, men det er litt sånn begrenset hva vi får gjort på trening, fordi at vi må ta det forholdsvis med ro. Det ikke så lenge siden jeg får ut gang. Så i dag var vi litt sånn konstrening og forberedt trening med mora som blir litt mer fokus imot Sandnes-kampene. Ja, det vel ikke bare kampprogrammet som gjør at det litt koset trening. Det vel litt koset trening etter så mange køper? Ja, da, det hjelper. Og så sagt, jeg håper det at vi kan få og positiv, bruke den positive energien gjør en såpass bra fotballkamp, og spesielt når du kan snu det mot et lag du ligger under. Og så jeg håper vi kan få bruke den energien mot den samme kampen, så blir det en tøff kamp for oss. Men i hvert fall i de siste 3-4 kampene så har det sett bra ut, selv om det har vært dårlig uttelling. Ja da, vi har hatt ekstremt dårlig uttelling på de siste 3-4 seriekampene, det er ikke tvil om det. Men vi håper at det skal jevne seg litt ut, men så må ikke vi glemme det at vi må fortjene det, og vi må bli tøffere i begge boksene. Det der vi synes vi har. Så vi fullt på høydespillemessig. Vi ser bra strukturelt, så det ofte enkelte prestasjoner som her vi ikke på akkurat det vi gjør i løpet. Og en ser det at det høyre nivået kommer på, det raskere blir en straffa, så det det vi må, det må jo bli bedre på. Og nesten status du spiller gruppa, noen spiller ut, noen spiller inn, men det er litt sånn, det er positivt det som foregår bare. Ja, det er det, men det er klart at det, altså du synes jo at det er, når du får inn, når du får andre huset tilbake igjen etter å ha vært lenge ute, så forsvinner Kim og Erlend, så vi er litt oppgitt over det også, at det hele tiden er såpass mange ut, og vi skal ikke akseptere det og bli vant på det, for å si det sånn. Men sånn er det, vi får
Vi har vært heldige ved at vi har hatt det var mange som har meldt seg på, og det er jo det positive. Og så er jo det en utfordring vi hele tiden må gjøre store endringer på laget nesten hver eneste kamp på grunn av skader. Hvordan går det med Peter da? Har han ikke kjenning i dag? Nei, du vet jo aldri. Så jeg sa for Helge, det er også kan jo stå for de døde. Og han er her i dag, så får vi se. Jeg trodde ikke det, men det er ikke overraskende heller. Han får se hvordan det går i dag, og så får vi se om det går han opp. Da sier vi bare lykke til mot Sandnesulf. Takk for det. Ja, Terjen i relativt godt humør og optimistisk foran de neste kampene i Obos-ligaen. Og her ser vi da de fem kampene Florø skal spille før ferien. Og det er hjemme mot Sandnesulf og Ull-Kisa. Og bortekamper mot Tromsdalen, Mjøndalen og Ranheim. En ting er i hvert fall helt sikkert, her må vi ha noen poeng. Vi ser 11. runde i Obos-ligaen. En god bit Mjøndalen start. En god gammel klassiker i norsk fotball. Får vi se om Mjøndalen kan bygge videre på cupseieren de hadde mot lokalrivalen Strømsgodset og ta skalpen på start. Jerv spiller mot Elverum i en kamp i bunnen, og Fredrikstad spiller borte mot Strømmen, og Jerv og Fredrikstad er de to lagene som ikke har vunnet enda. Trippelkonkurranse. Ja, konkurranse er det vel ikke så mye. Vi har altså til sammen levert inn 20 tripler, og vi har ikke fått inn en eneste en. Men gir vi oss? Nei, selvfølgelig gjør ikke vi det. Og denne gangen går jeg altså og tipper på Florø. Det pleier jeg aldri å gjøre, men nå tror jeg at heimeseieren kommer. Og jeg har også med Jerv og Levanger. Haralden, han tror at det blir en flott søndag i Trøndelag med seier til både Levanger og Ranheim. I tillegg så tror han at Ullensaker Kisa tar seg av Kongsvinger på hjemmebane. Det blir spennende, vi får vente og se. Jeg skal kommentere på søndag. Jeg må si jeg begynner å bli lei av å ikke få muligheten til å kommentere en Florø-seier. Og så overtroisk som jeg er, hvis ikke vi nå vinner enten mot Sandnesulf eller Ullensaker Kisa, så sier jeg opp kommentatorjobben min på Eurosport umiddelbart. Takk for at du så på. Ha en fin pinsehelg. Heia Florø. Se på den da! Oi, oi, oi!